Jeg heter Anne-Kristine Bergem, og jeg leder av Norsk Psykiatrisk Forening. Veldig mange av oss vil i løpet av livet oppleve å få psykiske helseplager. Noen vil få lette, forbigående plager, mens andre har mer langvarige og av større alvorlighet. Felles for alle er at det er krevende å bli syk. Det er krevende å måtte ta imot hjelp fra andre mennesker. Det er ikke lett å være pasient. Nøkkelen til god behandling er at man som pasient får lov å være hovedperson i sitt eget liv, også når man er syk. Og nøkkelen til god behandling er også i dialogen mellom den som er syk og den som skal hjelpe. Medisiner vil ha plass i mange behandlinger som en del av en større helhet. Mange mennesker har god effekt av medisiner og bruker det i en kortere periode og trenger ikke å bruke det så lenge, mens andre mennesker trenger det over lengre tid. Men så har vi også noen som ikke opplever nytte av medisiner, som har alvorlige bivirkninger eller av andre grunner ikke syns at medisiner er det riktige for dem. Det er viktig at helsevesenet legger til rette sånn at også de som er i den situasjonen får nødvendig og god helsehjelp. Og da starter alt med god dialog mellom den som trenger hjelp og den som skal hjelpe, sånn at man både kan bli enige om målet for behandlingen og veien dit.